Så er det. Der kom du. Oi. Oi. That sound. Du er så spillegøy. Ok. Batman. Nå vet jeg ikke. Det kan ta være så, det kan ta være så høyt. Ja! Håper jeg takk for at du får film, ikke sant? Jeg tror han lager loop, satt han sånn og flyrer hele dagen. Yes, det høres som en dame nå. Det høres som mordig eller noe sånt. Du får si ifra når de skjermet meg. Jeg håper han bytte trynet mitt da. Hallo, sexy. Skal vi ta en liten tur i sengekroken, eller? Jeg vet du har lyst. Ja, så klart. Bare ta på den der skikkelig skinka mi. Den er veldig saftig, så du kan godt få smake. Er du på, eller? Ellers har jeg lyst på skinka di? Åh, jeg så. Ja. Har du lyst på mye, da, eller? Åh, ikke driv sånn at du gjør meg våt. Hva gjør du? Ikke snu deg, da. Hva faen, seriøst? Ja. Den er galt. Det er som en diesel. Nå blir jeg bløt i buksa her, altså. Og litt under armer og ben. Åh, jeg skinner noen som reiser seg i buksa. Det er så jævlig rart dette. Faen, det er så fucka, se på personen dine. Han ser så jævlig meksikansk ut. Jeg skal snappe deg, det er så jævlig. Har jeg briller? Nei. Ok, da har du. Fy faen. Det var skikkelig jalla briller, ass. Ikke har det. Hva har Harry Potter briller? Å, vi er ferdig med den her. Da har du den i. Det kaller du flaks. Det er rett og slett flaks, ja. Heddy bling! Nice! Nei! Jeg prøver på verdens verste egotripp. Velkommen, ødelen. Faen. Faen så stygt. La det gå! La det gå! La det gå! Hold du! Her er det sånn der village. Jeg er klar! Hvert øyeblikk, jeg må bare hvile. Hvert øyeblikk, jeg må bare hvile. Så bare sånn, jeg er klar! Hvert øyeblikk, jeg må bare hvile. Ja, jeg er på en måte klar. Jeg var en kjempefjørt. Det var en kjempefjørt. Det var en kjempe, kjempefjørtefjørt. Jeg død så hardt jeg trodde jeg skulle dø. Bæsj, det var en kjempebæsj. Jeg drev så hardt jeg trodde jeg skulle blø. Du har hørt den før? Ja. Åh, jeg gjør ikke noe, for jeg gjør ikke skit ennå. Jeg drev så hardt at nabogutten mistet lua. Da driter den hardt, altså.
Det var kjempebørst, det var en kjempebørst. Jeg trengte så hardt jeg trodde jeg skulle dø. Det var en kjempebørst, det var en kjempebørst. Jeg trengte så hardt jeg trodde jeg skulle dø. Nå kan jeg ikke gjøre skit igjen nå. Det var en kjempebæsj. Det var en kjempebæsj. Jeg dritt så hardt at nabogutten mistet lua. Nei. Jeg hører det i bakgrunnen, altså. Å, fy faen! Jeg gikk ut fra inventory min, så bare ser jeg der tre, da. Kom igjen. Kom inn. Nice. Åh, i helvete er det jeg driver med. Du glemte innlegg. Jeg driver et score. Klarer du å bombe på åpent mål, ja. Ja. Du har sånn 2 meters hold. Det er fint. Skjer på at... Oi. Hva spyrer jeg på? L. Hva faen? Oi faen! Du drepte meg! Yeah.